So starting off the day here on the trampoline, I just have to practice some tricks. I'm gonna take a quick tramp sesh, and after the tramp sesh, I'm gonna go on maybe some surfing behind the boat. So it's gonna be a cool day. Summer vacation is on. Hey, what's poppin'? Know how the fuck we bleed, man. We get money and kill people, man. You hear me, man? We don't rap beef, man. We slide, man. We drill people, man. Bum like the bummer doing traffic with a gun or two, man. I only speak fast and count rights, man. It's in packs, man. Let's get it. Hey, shawty know I kill people, real people from the trenches where it's real lethal. So real wriggles, big body with your bill, boy. Ill boy, nigga need to find his chill, boy. Okay, back to back double T. It's a double cork 1080 with a seatbelt. I think it should work. Hit your block with them guys, hop out, kill people. Got a Glock 4-5 and it's real lethal. Jeg skjønner ikke hvordan jeg tar det. Bare prøv en. Ikke bare så på video, så er det mange år siden jeg har tatt den sist på bakka. Der ja! Alle! Nå kan vi gå litt lenger opp. Sånn, Erik, her. Hvis du legger madrassen sånn her, og så satser du litt fra litt her, og så lander du litt sånn flatt. Det var ikke så helt for gærlig inni da. Nei, det var megabra. Der ja, herlig. Nice. Flytten bare lenger og lenger på flata. Nå kan du stå sånn her sånn. Nå er det på flat. Det er jo så lett. Det er en sånn progress video her nå. Ja, det blir det. Skriver på vloggen. Alt for lett. Det var faktisk for lett. Det tok, tror jeg tok to min, Erik, og du skulle lære deg back. Da kan vi gjøre det, ja. Hvorfor er det fint å være ute på sjøen nå? Det er fint å være på sjøen på grunn av salt. Det er desinfiserende. Det er altså, tar bort alle baskelusker og sånt. Herlig. Og så rense sår og alt sammen. Du kan bruke slike sukker og salt med å få bort baskeluskene og renske sår og sånt. Jeg skal bare fikse båter opp da. Så ser jeg, det tar ca. 10 minutter. Så er vi klar. Yes, sir. Hvor snyggt som helst. Hvor snyggt som helst. Ja, det er god. Du klarer. Det er sikkert fint. Jeg er litt trang, kanskje, men... Ja. Skal vi prøve å surfe bak båten? På en surfeting. Ja, da bare hoppet i det, altså. Det var det, altså. Det var sembra. Hva er det på noen som var sånn? Det var sembra. Det synes... Sånn bretter du ikke her unna. Hva mener du? Det er ikke at du er. Kobe! Er det kaldt? Ah, crazy! Ok, kjør du. Jeg må bare prøve litt. Litt mer fart forfor. Gi på litt fart. Nei! Nei!
Kroatien. Det er det verste som kunne skjedd. England. Det er det beste som kunne skjedd. Hvorfor det? Ja, nei, jeg liker ikke Kroatien. For å slå sin livsstøv av, ja. Kom igjen da! Det er VM-drømmen knust for England. Litt sommerrail. Det må til det. Sanna skal prøve sin første arbeiderflikk på bakken. Jeg vet du klarer det. Playing with your feelings, I've been doing wrong. Only time I see you is when I'm on the drugs. I make her think of love, but she not the one. I make her think of love, just so I can fuck her when I want. I make her think I love her, just so I can fuck her when I want. I make her think I love her, just so I can fuck her when I want. You're like, you're like.